Jeg heter Joakim Plukkerud, og vi er på Mosseltoppen i Hafjell. Og jeg kjører en ny 2021-modell Lightwolf X, så det er Park Pro på den. Vi har valgt å ha et parkskjær på den maskinen her, fordi at langrennssporten har begynt å ville ha mer kuler, hopp, og vi bruker den aktivt til å bygge. For eksempel i Red Bull i Antiloppet så er det jo mye kuler og diverse, og da er det greit med et parkskjær for å ha gjort mye mer og mye mer effektivt. Ja, vi får preppa ganske bredt og stort og god avstand utenfor skøyting, og kommer fint rundt fram i alle plasser i hele Øyerfjellet uten noe problem. Så det er en ganske effektiv maskin for hvis du skal ha et bra tilbud da. På fresen så har vi fått nye vinger der vi kan justere dem i forskjellige posisjoner ettersom vi vil ta inn snø eller legge press, så det er jo en veldig fin måte for oss å, i hvert fall vi som trenger mer snø i langrennsløypa, hvis det kommer, å få mest mulig nattersnø inn i løypa. Den her for kjørekomfort vil jeg si er mye, mye bedre enn de andre der du sitter på siden, for jeg føler det blir så langt over på høyre side. I hvert fall hvis du kjører opp der det er trangt, så er det godt å sitte i midten, for da får du mye bedre oversikt og nærmere er ting og med skjær også. Føler får du mye bedre oversikt totalt over hele maskinen. Inne i hytta her er det veldig stille og komfortabelt. Setet sitter er jo Recaro-stoler, så det er jo på alle tre, og det er, alle sitter like godt uansett hvilke seter du sitter i denne maskinen her. Og jeg sitter mye bedre her enn jeg sitter hjemme i sofaen, for å si det sånn. Støymessig så hadde vi en Husky som vi kjøpte i fjor, og den var helt overklasse i forhold til den Lightwolfen vi hadde. Og så fikk vi den her, og som var helt lik som Husken, så det er jo en helt ny hverdag på en måte å si. Hører bare, som regel bare belten kanskje. Kjørespaken i den nye Lightwolfen er mye, mye bedre, mye mer komfortabel. For å være enda mer nøyaktig på vinkling og sideveis enn det jeg var før når vi brukte knapper, for å ha fått en ekstra funksjon oppå spaken som gjør at en liten joystick, og det er, hvis vi skal bygge en kul, så er det mye lettere. Betjeningen på skjermen har blitt veldig mye bedre enn det var før. Lett å finne fram, enkelt å skru av og på det den vil og justere på det den vil egentlig. Hev stenk på understellet gjør at vi kan jobbe veldig effektivt på maskinen her. Hvis jeg vil dytte mye snø og mye mer rett frem, så kan jeg kjøre den lavt for bedre grep. Og hvis det er trangt, så kan jeg heve den for mer smidighet. Så for oss er det helt ypperlig, egentlig. Sporfresen den gir oss muligheten til å bare frese opp selve sporet. Så da sparer vi både snøen og så sparer vi både diesel. Dieselforbruket i forhold til den gamle Lightwolfen vi har, vil jeg nesten si er halvert. Det er i hvert fall, den går veldig, veldig mye billigere enn den vi hadde. Jeg håper at skiløperne er fornøyde. De smiler nå og hilser som regel når jeg kjører, så har jeg ikke hørt noen klager enda i år. Så ser sånn ut. Lightwolfen sin kraft og manøvrerbarhet gir den et stort bruksområde. Og kombinert med vinsj, blir den perfekte alpinmaskinen. Største forskjellen er vel kanskje den touchscreen her. Det kan jo minnes litt om når Apple kom ut med sine produkter. Det er såpass selvforklarende, rett og slett. Det er jeg kjempefornøyd med. Med kjempebra ryggekameraer. Prøver da å bare bruke de ryggekameraene så de ikke liksom driver og snur seg alt for mye. Det er gull. Her har vi jo montert Leica snødybdesystem, og det fungerer veldig bra. Se jo fort om det er gult eller rødt, og er det noen av de delene så vet man jo at man kan ta med seg litt snø og legge på de plassene som man trenger, og spesielt bra å ha når man doser ut løypene. På denne siden her så er vi da to stykker som bruker mellom 6 og 8 timer. Sitter godt og varmt og absolutt bra stoler. Litt av grunnen til at vi fikk oss den nye modellen var jo for at her var det tre koppholdere. Så nå er det jo en vild slåsskamp på hvem som skal ha den maskinen her. Det var the selling point.
Så med den nye typen Lightfuels da, så har de gjort veldig mye riktig, føler jeg, i forhold til den gamle. Så det er gøy å komme og skal kjøre løper for alle som vil på ski.